Jeg har tatt turen til Skien og Skagerrak Arena for å finne ut av hvordan du kan bli en bedre avslutter. Og til det har jeg fått med en av Eliteseriens beste avsluttere, nemlig Torgeir Børven. Torgeir, du har jo etablert deg som en profil i Eliteserien. Hva har du trent på for å bli så god? Nei, jeg føler ikke jeg har trent spesifikt på spesielle ting før 16-årsalderen, når jeg kom inn på toppidrett. Før da så var det kun for moro, egentlig. Men jeg hadde en veldig bra gjeng hjemme i Øystese, som var på banen dag inn og dag ut. Og da fikk du terper på de ulike tingene. Passning, skudd, touch, spilleforståelse. Og så så jeg veldig mye fotball og lærte mye av det. Hvordan du kunne bevege deg og sånne ting. Og så etter jeg flyttet til Skien og startet på toppidrett, så ble det mer seriøst og litt mer spesifikke ting. Så det er vel egentlig da som har vært veien min da. Du er jo kanskje mest kjent for å være en målscorer. Og det krever jo litt ferdigheter. Hva føler du selv at er dine beste ferdigheter? Kanskje intuisjonen, når jeg har selvtillit og er i form, så føler jeg intuisjonen fungerer veldig bra. På at det går der jeg tror ballen kommer, og når du er i form så treffer du ofte på de tingene der. Da. Og det er en veldig god egenskap. Da tror jeg vi skal prøve å bevege oss litt. Sette den i krysset. Ja, vi prøver på det. Tips nummer 1, teknikk. Teknikk, Torgeir. Tips nummer 1, hva tenker du på da? Det er flere viktige element. Det er først og fremst forskjellige måter å avslutte på. Innside, utside, volley, heading, og ikke minst at du kan avslutte med begge bein. Og så er det utførelsen av dette her da, med hvor du setter stamfot, kroppen i balanse, og kanskje du kan se på keeper om han står på feil bein i tillegg, så det er mange ting du kan tenke på når du skal avslutte. Tips nummer 2, posisjonering og bevegelse. Tips nummer 2 er posisjonering og bevegelse. Du er jo litt sånn fox in the box. Hva legger du i posisjonering og bevegelse? Først så må du finne en posisjon der du kan score mål, helst innenfor stengene. Da du tror ballen kommer, men det er som oftest en forsvarsspiller eller to i lag med deg. Ja. Da er det viktig med små bevegelser fra imot som kan sette ut forsvarsspilleren. Og så er det viktig å alltid helle seg i bevegelse i tilfelle ballen ikke kommer da du er i utgangspunktet, men så er han borte i hodet på en annen rein. Deflection, ja. Ja, for eksempel. Og da er det viktig at du er i bevegelse sånn at du kan reagere kjapt da. Helst fortere enn forsvarsspilleren, så du alltid er et steg framfor. Er det veldig innarbeidet, bevegelsene? Altså om du går på bakre stolpe, om du går på første, eller følger du veldig magefølelse av hva du tror, eller hvor du tror banen kommer til å havne? Nei, stort sett i odds er det jo chip på bakre, men det er jo ikke hver gang da. Så det er viktig å høre på instinktene sine også av og til, at du tar litt ting på intuisjon, og plutselig så springer du på første fordi du tror ballen kommer der. Da mener jeg det er riktig å springe der du tror du kan score mål, og ikke alltid der du er satt opp til å springe. Tips nummer 3. Ha troen på egne ferdigheter. Prestasjonene dine i en etter hvert lang karriere har jo også vært litt opp og ned. Merker du stor forskjell på altså selvtillit og de tingene der, i forhold til tips nummer 3 da? Ja, du merker på deg selv når du har selvtillit og ikke. Det har litt med at du tør å prøve på ting du ellers ikke hadde gjort. Du prøver kanskje en volley på et touch i stedet for å ta ned, eller i stedet for å spille en medspiller. Og så kan du jo dra det enda lenger med sånn i forhold til hva jeg har prestert i andre klubber. Så er det sånn du blir stresset og føler at du må prestere da, i stedet for å tenke at det er en grunn til at du er blitt hentet til den klubben, det er en grunn til at du spiller og sånne ting da. Så det er viktig at du klarer å være positiv i hovedet
fokusere på det du skal. Ja, men du må ha tro på det selv, og det er en grunn til at du har blitt fotballspiller, det er en grunn til at du er kommet der du er, i stedet for å tenke at nei, nå må jeg prestere, og hvis du ikke begynner å levere da, så begynner du å komme inn i en ond sirkel, og da baller det mye på seg da. Ja.